Ja, Toto, hva synes du om seriestarten? Vi må jo være fornøyd med at vi vinner 2-0. Vi kan ikke be om noe mer enn å få et godt resultat, men jeg skulle gjerne sett at vi var enda litt bedre, litt mer distinkt i det offensive spillet. At vi vågde litt mer, for jeg synes det var litt for avventende. Og på det, når det gjelder det defensive, så var vi jo også avventende i den forstand at ikke duellevnen var stor nok. Og det gjelder både første ball og andre ball, og da mister vi litt for ofte muligheten til å vinne ballen og sette fart og komme kjapt offensivt. Så der er det en del å hente, men vi er veldig godt fornøyd med overgangen fra første til andre gang. Vi var dårlige i første, synes jeg, og så var vi vesentlig bedre i annen, og vi avgjør også kampen. Hva synes du om de målene som ble skåret? Det er jo fine mål. Det er jo, for å si det sånn, uten Magnus Langerud i dag, så hadde vi hatt trøbbel. Han var en konstant trussel som en av de få, da, og kanskje den eneste, som var det kampen gjennom. Startet på kanten i dag, i motsetning til sentralt, som han vanligvis spiller, og var jo ekstremt viktig i forhold til gjennombrudd. Og de skåringene som kommer er jo akkurat det. Vi bryter gjennom, og Magnus kreerer jo den første sjansen, og den andre sjansen er jo også ballgjenvinning, og gjennombruddet til Steinar er jo, for å si det sånn, et vendepunkt for han, da, fordi at han sleit mye i kampen i dag, men en strålende prestasjon når han glir gjennom rundt og keeper og setter han i mål. Så det er jo klart det er fortjent at vi vinner i dag, men vi har en del å gå. Men hvordan tror du resultatet vil påvirke laget? Får jo håpe at det gir laget selvtillit, slik at vi blir enda tøffere i spillestilen, og slik at ikke vi er engstelige for å ikke prøve. Altså, jeg har aldri slaktet noen spillere som prøver å mislykkes, men jeg synes det er forferdelig traurig å se på spillere som ikke tør å prøve. Og det er nok litt for mye av det som preger oss i disse dager. Så la oss jobbe videre nå, så tror jeg at denne seieren her i dag kan være positiv å ta med seg videre inn i de neste kamper. Ja, takk for det.